Det du sitter og ser på nå, det aller første episoden i en programserie som Svakhetsrøst nå har startet med, som heter Min historie. Vi kommer til å ta for oss en del menneskeskjebner og historier, og la de fortelle litt mer konkret om hva de har opplevd, og hva Jesus har gjort for dem opp igjennom. Førstemann ut nå er Joar Kaasa, en gammel, holdt jeg på å si, sentergutt, og her hans historie. Vi står her, for det var her jeg bodde før jeg havna på gata i april i 2002. Jeg bodde her da, og jeg var sykemeldt og fikk jo sykepenger da, men så plutselig så mista jeg jobben og leiligheten min og sykepengene da, men det visste jeg ikke akkurat der og da. Det gikk til 3 måneder før jeg fikk greie på at jeg hadde mista da, men da hadde jeg jo alt havna på gata i Fredrikstad. Så jeg tenkte jeg skulle ta dere med litt rundt omkring på steder som har betydd noe i livet mitt da. Steder som jeg har sovet i og steder som jeg har opplevd ting da, som er verdt å kanskje få et bilde, og ikke bare historien rundt det, men også bilder rundt det kanskje da. Og her er vi på en veldig spesiell plass i livet ditt, holdt jeg på å si. Ja, vi bygde hytta her en gang, det var vel i 2003 som vi bygde en hytta, så her har jeg sovet mye kan du si, og det er rart å være tilbake igjen på den plassen her. Jeg har ikke vært der på mange år, og det er mange minner som dukker opp, men det ble så mange folk og så mye tjohei her at Brynjulsen, de fjerna hytta, de kom med gravmaskin, og det ble en del sprøytespisser og pumper og en del festing og sånn her, så politi var jo en del her, og så hytta ble jo borte da, men her har jeg sovet mye, og det er rart å være tilbake på den plassen her og se på en måte rester etter min historie da, for å si det sånn. Det er rart. Litt vemodig kanskje. Så det er det. Du har virkelig kjent på det å på en måte bli jagd litt rundt omkring? Ja, det å ikke ha noe sted å gjøre av seg på en måte, og gå gatelangs og kanskje håpe at det er noen som kan låne bort en sofa eller en stol hvor det går an å få seg litt, ja, litt varme og kanskje en god kopp kaffe eller noe sånt. Det på en måte, det å gå gatelangs og ikke ha noe sted å gjøre av seg, det er vondt. Det er ikke lett? Det er ikke lett, nei. Det er vanskelig. Men jeg er veldig glad for å ha erfart og opplevd de tingene i livet mitt, for da vet jeg jo på en måte hvordan det kan være å ha det sånn. Og så er jeg så takknemlig for det Jesus har gjort i livet mitt, med at han har satt meg fri fra alt det som jeg var avhengig av før da. Sånn at jeg vet hva det vil si å være takknemlig da, og kjenne at jeg virkelig lever i dag. Og jeg føler at den erfaringen som jeg har da, den kan jeg hjelpe andre med da. Det er noe som David Wilkerson sa en gang, lidelse skaper trøstere. Ja, det er helt overbevist om at vi kan jo hjelpe folk som er i en situasjon, for vi har vært i den situasjonen selv, og da vet vi jo hva det vil si. Og når vi på en måte får hjelp av den hellige ånd da, så blir det forløsninger altså. Det at vi kan vise folk en vei, og vi har jo gått veien selv, så vi vet at det er sant, at det er mulig da. Gud gjør det umulig mulig. Og det er helt utrolig å på en måte kunne være i en sånn situasjon hvor du kan på en måte peke på Jesus, så kan du si at han er veien, han er sannheten, han er livet, og han har en plan med livet ditt, og han vil bruke deg liksom. Men det første han vil er å ta deg vekk fra den situasjonen, og ta deg vekk fra alt det du er bundet av, sette deg i frihet, og så vil han bruke deg på en mektig måte etterpå. Det er jo helt utrolig. Vi var akkurat og gikk litt på den Seierstenskolen nå. Hva var det som foregikk her? Det var faktisk den ungdomsskolen som jeg ble kastet ut ifra. Jeg gikk der 7.30 og 7.30, og så ble jeg kastet ut fra skolen. Jeg følte at jeg på en måte ikke passet inn, og så fikk jeg skylda for å ha nesten trollbundet 3 andre i klassen min, da, til å bli mer og mer lik meg, da, og måten jeg levde livet mitt på, med rusmidler og med å være litt annerledes da. Jeg hadde langt hår og sånn, og de begynte å spare til langt hår og begynte å høre på sånn musikk som jeg hørte på da. Og så begynte de å ruse seg og røyke og alt mulig sånn, og det fikk jeg skylda for da, at jeg på en måte hadde trollbundet dem da, til å bli annerledes. Så det ble jeg straffet med å bli kastet ut fra ungdomsskolen da. Og det som var litt humor, det var at i 2005 så gikk vi til det skrittet at vi nesten okkuperte Seiersten, og da bodde det faktisk folk
folk på Seiersten. Så huset var jo egentlig okkupert, men det var jo ingen som visste det. Men da gikk vi til det skrittet da, med å tilkalle aviser da, og bare for å sette den boligsituasjonen litt på dagsorden da. For det har vært i Fredrikstad, og er i Fredrikstad, problemer å skaffe seg leiligheter da, for rusavhengige. De sliter veldig med det, og kommunen vil jo på en måte ikke prøve å hjelpe dem heller med å bygge opp noen kommunale ting da. Og så vi har liksom prøvd å få ting på dagsorden, men det har ikke skjedd så mye her da. Du har en alright jobb, må innrømme det. På fine restauranter er du ofte å se. Ja, du er mye bedre enn meg. Et kreditkort? Nei, du har vel fem. En rimelig feit bil og et vellykka hjem. Du er mer verdt enn meg. Det er flott at andre klarer seg, men jeg har jobb. Selv vi tråkka på en vei som allerede er tung. Jeg heller flasker og tigger mynt. Spiser rester av tallerken når du er forsynt. Tusen takk for maten da. Jeg sover på gata og sniker på tog. Jeg har rett til å puste, jeg også. Eller hva tenker du om det? Flott at andre klarer seg, men jeg har trolde tårene igjen. Det er ikke lett. Når man selv blir tråkket på, vi er ganske like, om du vil eller deg. Selv om du absolutt lukter bedre enn meg. Vi er mennesker begge to. Og støv har vi kommet, det støv skal vi bli. Så nevner begge to er bare spørsmål om tid. Flott at andre klarer, men jeg har trolde tårene igjen. Det er ikke lett når man selv blir tråkket på en vei som allerede er tung. Lett å bo på gata og på en måte gå rundt og ikke ha venner og ikke ha et sted hvor du kan søke ly da, og få varme og kjenne at det er godt å kunne sitte eller ligge da. Det er ikke bare å gå rundt og ikke ha det. Det er liksom det mest grunnleggende behovet et menneske har, er jo det å ha et sted å bo. Og det står jo også i norske lover at alle mennesker da, eller alle norske statsborgere da, har krav om å få et tak over huet da.
og mat på bordet hver dag. Men det er jo veldig mange rusavhengige i Fredrikstad og i Norge generelt da, som ikke har det grunnleggende behovet da, å ha et eget sted å bo. Kommunene rundt omkring, de benytter seg av sånne campingplasser og hoteller og i midlertidige boliger da, som på en måte ikke skaffer den løsningen som egentlig det grunnleggende behovet kan dekke da, å få et eget tak over huet da. For det er mange som har kanskje et sted å bo noen dager, og så har de plutselig ikke noe sted å bo, og så bor de et annet sted, og så kanskje de havner på et hospits, og så... Det har vi ikke, vi har ikke noe hospits her i Fredrikstad da. Du måtte tyte litt forskjellige alternativer du også? Ja, jeg bodde jo på Fontene et halvt års tid, og det kostet 9,75 i døgnet, så det... Men så skulle de slutte å ha sosiale klienter der, da, og da fikk jeg en leilighet på Ilaveien, bo- og omsorgssenter. Da. Men der var ikke lov å ruse seg, og ikke lov å ha øl i kjøleskap. Og jeg følte at det var et overtramp der og da, så jeg følte meg liksom ikke hjemme. Så jeg var aldri hjemme der, da, og det at jeg aldri var hjemme der, så gjorde at jeg ikke fikk lov til å bo der. Da. For jeg måtte ringe da, hvis jeg var borte i mer enn 4 dager og sånn, og da følte jeg at det er ikke et sted for meg. Så da fikk jeg ikke lov å bo der, da ville de ha tilbake nøklene og ville at noen andre skulle få leiligheten da. Jeg følte at jeg var mer fri ute i gata, kan du si, og ja, det var jo ikke noe frihet det jeg var i da, men jeg følte at det var en frihet da, å kunne leve i den rusen som jeg levde i der og da. Men det gikk jo bare en vei, det gikk jo så ille at jeg nesten frøs ihjel i 2006, og det var jo da jeg... bestemte meg at nå ville jeg gjøre som det var en i Frelsearmeen, en som heter Reidar da, som hadde snakket om et sted som han visste at jeg kom til å trives da. Og da 2 dager etter at jeg nesten frøs ihjel, så ringte jeg til Reidar og så sa jeg, nå er jeg klar Reidar, nå kan du kjøre meg opp over seg. Jo da, vi tropp opp med gedige bitcher og joer, og da var det første inntrykket var vel det at det var ikke så lett å ta han inn, for at de tar ikke inn bitcher, de hadde ikke så god plass. Men vi ga oss ikke, vi besitte han x antall timer, og før dagen var omme med Guds hjelp, så var både bitcher og joer plassert. Så det er hjelp å vente. Gud gjør under. Halleluja. Og jeg var jo 2 år inne på senteret, og jeg måtte jo gjennom en del vanskelige ting mens jeg var på senteret. Jeg var en tur inn i fengselet, var der i 2,5 måneder og litt sånne ting. Men når jeg flyttet tilbake til Fredrikstad, da, så fikk jeg leilighet da, i Frøyas gate 70. Og det som var litt humor da, det var jo det at når jeg kom ut på verandaen der, så jeg ned i barnehagen der, og da... Og da så jeg faktisk et dokkehus da, som jeg hadde sovet den første natta mi på gata, hadde jeg sovet i det dokkehuset. Så det var spesielt, og jeg skjønte at det var Gud da som ville at jeg skulle bo i den leiligheten. For jeg satte annonser i avisa, og han huseieren ringte meg da. Og jeg var og så på leiligheten. Først, jeg måtte vente til han skulle komme da, og jeg hadde litt god tid, så jeg satt ned på åpent hus der nede, og tok en brødskive der, og da fikk jeg et bibelvers i... som lå ved siden av tallerken da, på brødskiva der, så, og der sto det, for vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger som Gud har gjort ferdig på forhånd, for at vi skulle vandre i det. Og når jeg fikk det bibelverset, så skjønte jeg jo det at det var jo her oppe jeg skulle bo. Og når jeg kom ut på verandaen der, og tittet ned i barnehagen der, så kjente jeg at det var en stadfestelse. Da sa jeg, ja, den leiligheten her vil jeg gjerne ha. Og i det jeg går ut av leiligheten og skal skrive kontrakt med han huseieren, så sier jeg at det er noen ting jeg må fortelle deg, sa jeg at han, jeg har lyst til å fortelle deg litt om fortiden min, sa jeg. Og da sa han at du trenger ikke fortelle meg noen ting, for det vet jeg, sa han. Og han var en kristen han også. Det var jo derfor han hadde ringt, det var derfor han ville ha meg i hus. Han hadde lest historien min, og jeg følte jo det at jeg nesten hadde ødelagt for meg selv med å stelle meg frem, da, sånn som jeg hadde gjort mens jeg var rusavhengig. Og etter at jeg ble rusfri da, og liksom prøvde å fortelle historien at det er mulig for alle da, å komme ut av enhver situasjon. Men han visste meg at det var det rette da. Så det var godt å kunne fortelle den da, fordi man visste det, sånn at de kan på en måte skulle få sjokk etter hvert når han kanskje hørte, å, har jo han i hus liksom, man vet ikke hvem han er liksom. Så fikk jeg fortalt det, så var det ut av verden da. Og det var en befrielse. Det
Jeg kjenner jo fra han gikk i gata med den lange, svarte skinnfrakken sin. Og husker det, Joar? Ja. Ja. Hvor han hadde et sånn et tjukt armbånd, eller halsbånd rundt halsen. Ja. Og så veldig mørk ut. Litt sånn fryktinngytende ut. Men han hadde alltid snille øyer. Men jeg så, Joar var flere ganger innom butikken min, og kjenner jo mange av dem som er gatas gull, som jeg kaller dem som sliter. Og skjønte at han, Joar, han hadde en lengsel etter noe mer. Så da begynte, vi var vel mange fiskere på den tiden, tror jeg. Det er vi nå også. Men som prøvde å si noe om Jesus, og så godt vi kunne i hvert fall, og ba for Joar. Så skjedde jo den store forandringen at han møtte Kristus, og det var fantastisk. Første gang jeg så han, så gikk jeg, var jeg voldsomt forsiktig, for at jeg trodde han var en skrekkelig tøffing, og det var lavt i terrenget. Da var han i sentrum, vi var ute med Freisa med bussen, og så lagt bryggene og ga mat til catering, mat til den som ville ha. Og så kom det en med svart frakk og alvorlig ansikt. For jeg pleier å fleipe med mange guttene i dårlig humør, så skrur jeg det opp når jeg kjenner dem, for de er i godt humør. Og er de voldsomt godt humør, så blir de litt mer alvorlig. Men når jeg så han, så tenkte jeg på det at her er det beste å holde kjeft og ligge litt lavt i terrenget, for han så ut som en ordentlig tøffing. Så første gangen så var vel egentlig, så bare ga jeg han mat, og så ble vi etter hvert at det var noe å være utenpå. At han var så ille farlig ut. Og første inntrykket liksom på Joar i byen, at han liksom så ut som en ordentlig, med den svarte, lange frakken og mørka, så han ut som at du liksom går ikke bort og bråker med han. Altså her har jeg tilbrakt mange av nattetimene mine nå, innimellom så det var for kaldt og jeg ikke fant noe skjulested, og derpå sier. Så søkte jeg min tilflukt her, kan du si, og det var ikke så moro for dem lenger, for da, hva skal de liksom true meg med da, hvor jeg nesten oppsøker, ja, fyllarresta, for å si det sånn. Bevaret meg vel, han ble oppdaget i meg, det at han var en helt fantastisk søkende. Han oppdaget det at han var voldsomt flink å legge seg, og så var han voldsomt søkende, for vi så var det nede dekket, vi svaret meg på det folk gir stråler ut. Og det er ikke alle som vil ha med Jesus å gjøre, men du hjelper folk for det. Men han bekjente jo man det at han hadde en form for tro tidlig, men at han var ikke noen målet. Og da oppdaget vi tidlig at målet måtte man være å peke på Jesus. Og så traff vi han på fredagskveldene når vi kjørte rundt for Frelsesarmeen. Og når vi hadde åpnet på Frelsesarmeen på tirsdagene, så kom han innom når han kunne. Pratet med Borgel og Else og meg. Så vi fikk mange suverene samtaler. Dette var en liten bit av Joars historie. Det er selvfølgelig begrenset hva man får plass til på et lite kvarter, men ønsker du å vite mer om Joar, så vil jeg gjerne anbefale denne boka her, med to tomme hender og et brennende hjerte. Vi i Svakhetshus kommer til å ha flere mennesker som vi kommer til å snakke med fremover, og som kommer til å snakke litt om sine opplevelser gjennom livet på godt og vondt, og sitt møte igjen med Jesus opp igjennom alt sammen. Så følg med. Gud vil signe deg masse.